dagen alle sammen. Nå det 14. mars. Vi i Thailand, og jeg tenkte jeg skulle vlogge. Det sånn 12 minutter over 9, og jeg skal trene av alle ting. Det sånn 30 grader, så det blir veldig spennende. Jeg tenkte bare kjøre litt kjapt bandøkt for rumpe. Kanskje litt hit, ikke noe mer enn sånn 20-30 minutter, siden jeg jo tross alt på ferie. Men det i hvert fall det jeg har tenkt, og bare vise dere hvordan det jeg trener på ferie. Og ja, bare ha dere med i en vlogg på Thailand. Og ja, vi i Phi Islands akkurat nå, og vi skal være her frem til mandag. Det skal være en dag i Krabi, så skal vi til Bali, så det blir sinnssykt gøy. Jeg skikkelig, skikkelig gira på å, ja, bare være på ferie egentlig. Så det en skikkelig kjapp, sånn 20 minutters bein og hit økt. Jeg startet med å gjøre litt oppvarming, som bestod av 10 burpees på stranda, som virkelig var en challenge, fordi altså, sanda går overalt, og du sklir, og det ikke noe gøy, men i hvert fall 10 av det. Og så tok jeg 10 jumping squats. Etter det så tok jeg på meg et resistance bånd, og startet med å gjøre crab walks. Her gjorde jeg egentlig bare så mange som jeg klart, frem til at det brant så mye rumpa at jeg ikke klarte å gjøre flere. Så jeg tror jeg tok rundt sånn 25-30 stykker, ja. Så går jeg rett videre til kickbacks, så du bare står og sparker bak beina. Jeg gjorde 10 på hver side, og gjorde også det sidelengs. Jeg gjorde også noen hip abductions øvelser, som man kan gjøre på treningssenter, men siden jeg ikke har treningssenter available, skulle du si, så gjorde jeg det stående. Så jeg bare har det båndet på knærne og beveger knærne mine inn og ut. Og gjør det frem til du kjenner en desvir, rett og slett. Jeg gjør også sidekicks og får besøk av en herlig liten pus som bare avbrøt treningssenteret meg hele tiden. Så legger jeg den på bakken og gjør litt hip thrust, både med og uten sånne her pulses på siden. Der må du bare gjøre mange av, siden vi ikke har vekta, for at det skal liksom svi ordentlig. Så gikk jeg bare videre til litt flere jumping squats. Jeg tok 10 stykker med bånd, bare for å kjenne brenn litt ekstra. Så kom kattepusen, og jeg tenkte jeg skulle gjøre noe altså som gjør at jeg faktisk skulle lov til å klappe den. Så jeg tok litt squat pulses og klappet den nusselige kattungen samtidig. Så det var en win-win situation. Neste følelse jeg gjør har jeg sett fra Natasha Oceane, som er en Instagram-person, og hun er sykt inspo. Så det en sånn her squat walk med jump. Ja, du ser basically hva jeg gjør. Og det var seriøst veldig effektivt og veldig sviende. Jeg vet ikke om det et ord, men ja, det svei skikkelig i låra. Så jeg anbefaler den her. Så jeg bare beveger meg frem side til side og hoppe imellom, og gjorde sånn 3 set med det. Så gikk jeg også videre til litt mer rumpeøvelser, og da gjorde jeg kickbacks på hvert bein og fire hydrants. Og så her er det veldig viktig å passe på at du ikke bøyer ryggen din, at du heller bare fokuserer på å bruke rumpa og låren til å løfte opp beinet, og ikke svai ryggen. Det er veldig, veldig viktig. Og så helt til slutt så avslutter jeg økta med det jeg startet med, som var burpees. Og her gangen ikke på sand, fordi det var helt forferdelig. Så nå gjør jeg det bare på murstein bakke. Så det var økta. Det var ganske kjappe. Jeg tror den var i 18 minutter nå. Men jeg har heller ikke lyst til å trene så veldig lenge på ferie, siden jeg også dro på scuba diving, og vi dro på en viewpoint denne dagen. Så mye av det telles også som trening, bare at det ikke kanskje regner som det i hodet ditt. Så yes, det var det. Bye. Og det der var treningen din. Ok, så det var en dødens økt. Nå skal jeg dusje og bytte bikini. Så jeg har litt solkrem, så jeg ikke blir solbrent igjen. Og så skal vi sikkert gå og få oss noen frokost, der skal vi sulten. Og så skal vi på Viewpoint senere i dag, med norskjortasjfolk faktisk, som jeg synes er veldig gøy. Og så skal vi på scuba diving konkret, så det blir sykt gøy. Da har jeg fått dusja og fått med bikini, og vi skal ut og spise frokost. Jeg er kjempesulten og har veldig lyst på frukt. Jeg holder legit på å svime av i sted, for jeg hadde drukket ingenting, og vi spiste ingenting før jeg fikk trening, og det er jo steinmart her, så det må jeg passe på å ikke gjøre neste gang. Men ja, nå skal vi ut og spise frokost, og så skal vi på utkikksmatt senere i dag. We're just gonna send it. Ha food, fy flate. Så det her var kjempedigg. Da har jeg fått i meg litt frokost, det følger meg 20 ganger bedre. Og nå skal vi i vei og møte Sjødørskuttene, som skal være med oss på utsiktspunktet. Så det blir veldig gøy. Steffen har ikke møtt dem før, jeg har møtt dem i går kveld. This gonna be fun! Ja. Er du gira på å møte flere trøndere? Faen, veldig gira.
Oh my fucking god, I'm gonna die. Nice. Hvor svett er du? Del vann også, altså. Men ja, jeg var på besynt ned på Edelsoppen. Det var veldig gøy. Det går bra, for nå er det bare nedbakka igjen. Er det egentlig? Hold kjeft. Var det verdt det, eller var det verdt det? Det var verdt det. Ja. Der er jo der vi bor. Ja. Oh my god, vi bor der! Ok, så nå er jeg på doen på den plassen vi skal skubbe deg på. Så det er sykt gøy. Vi brukte sykt lang tid på den. Vi får en krav, det var veldig verdt det da. Men nå skal vi på skubbedøving. Frem til 6. Klokka er 1. Så det blir veldig slitsomt, men jeg gleder meg egentlig masse til å være under vann og se alt. Så det blir sinnssykt kult. Nå har vi kommet oss på båten, og heldigvis er det tak, fordi snuppa er veldig solbrent. Nå har jeg vært og dykket første gangen. Jeg vlogget ikke liksom, med GoPro-en nedi her, for jeg ville ikke vlogge første gangen til, for jeg fikk panikk og ikke fikk det å gå under. Og med en gang vi hoppet ut, og vi skulle liksom bare se ned i vannet, så fikk jeg selvfølgelig panikk. Og jeg slet skikkelig, jeg bare sa, faen her, så det går helt jævlig. Men når vi kom ned på sånn 2 meters dyp, så var det sånn her, herregud, det her var enkelt. Easy peasy. Ja, og det var dritfint. Vi fikk skryt over at vi var flink, sa. Så vi skal kjøre litt videre nå, få lunsj og drikke litt. Så skal vi ha en ny dykketur, så det blir gøy. Oh my god, this is so fun. Det var skikkelig mye fint her, og det var litt sånn, vi så sånn mini-hai. En eller annen for sånn liten hai. Ja, vi så dorifisk. Masse sånn fargerike sjøstjerner. Og så den der svære stimen som vi var svømt inn i. Du kunne liksom komme så nærme. Ja. Vi kommer hjem til hotellet igjen og skal nå egentlig bare ha en litt sånn chill redigeringskveld, for det trengs, fordi vi er jo tross alt 2 youtuber som er på tur, og da trenger vi å få redigert alt det vi filmer, så det blir nok det vi skal gjøre i kveld. Klokka er nå 5:15. Så nå skal vi ut på middag. Jeg hører fortsatt veldig dårlig, for jeg har fortsatt masse vann i ørene. Men vi skal på den samme restauranten som vi dro på i går, som vi fant ut er en av våre favorittrestauranter her i Fifi. Men ja, den har liksom thai-mat og ganske sånn western-mat, så vi kan liksom velge om vi har lyst til å være litt eksotisk, eller om man vil ha pølse og potetstappe, liksom. Så det er sykt digg. Vi skal bare gå dit, og så skal vi planlegge litt om hva vi skal gjøre de neste dagene her i Thailand, før vi drar videre til Bali. Nå får jeg copyright. Så nå klokka er 10:10, og jeg har egentlig bare suttet og redigert litt på den første vloggen fra tur. Å gud, det er shit for en heks, herregud. Og jeg har kommet sånn 4 minutter inn i videoen, så det er jo flott. Så jeg har suttet her i 3 timer. Yay! Og vi har suttet på flere problemer for den turen her, herregud. Og så er jeg så stresset for den turen her. Vi har ikke fått returbillettene våre senda fra Bali, så jeg må ringe Opodo for i morgen. Så det er svindyrt, så jeg må da sitte på hold i på den norsk kundeservice-telefonlinje i sikkert 20 minutter før jeg helt tatt snakket med noen. Airbnb-en vår var ikke ordentlig boka, så de har liksom prøvd å kanslere det, og så må vi prøve å sende en mail, og så stress der også. Ja, gøy. Så nå er jeg sliten, og I want to go to bed. Planen i morgen er, og det har vi ikke planlagt enda. Hva skal vi gjøre i morgen? Kan ikke gå så mye ut i sola egentlig, for jeg er så solbrent, altså det gjør vondt bare genseren min er borte i jakka. Nei. Genseren min er borte i skuldrene mine. Men ja, kanskje vi skal dra på øyhopping eller Moody Beach eller noe sånt. Vi fikk anbefalt av noen lokale. Så det er gøy! Skal ikke trene før frokost i morgen. Det er sikkert å twist. Jeg har avbaka likt å sett vloggen her. Hvis dere gjør det, gi dere en tommel opp. Og husk å subscribe. Så kan vi se flere videoer fra meg og Steffen på tur. Husk å abonner på Steffen. Han skal snart lansere YouTube-kanalen sin for fullt. Så det hadde vært veldig gøy hvis vi hadde klart å få den til minst 1000 subs når den først postet sin video. Det har vært inn. Gjerne gå og gjør det. Og følg oss på Instagram for å få med alle de kule inspirasjonene som vi gjør. Ok, men da snakkes vi i min neste vlogg. Ha det! Bye! Bye!